Hei! Godt å se deg igjen. Lenge siden. Litt for lenge siden. Nå er jeg på kontoret mitt, og det er ikke lenge før jeg skal til Brighton med EF. Vil du se hva jeg skal ha med meg? Kom da. Kom. Vise deg. Kom. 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 Kom da. Kom da. Slå oss ned her. Ta en liten prat. Ok. Velkommen tilbake, folkens. I dag er jeg tilbake med en helt ny video i samarbeid med EF. Og jeg skal da vise dere litt om hva jeg skal ta med meg på turen. Men først... Mye bedre. Det var litt mørkt her inne. Men la oss begynne med godsakene. Men først... Hei! Varmt. Ok. La oss se hva jeg har av godsaker her, da. Ok. Sorry for at lyden var litt dårlig til å begynne med, men nå har den fiksa. La meg vise deg hva jeg har med. Det som er viktig da, er at når man skal på sånn her tur, så må du ha med egentlig litt av alt. Og du skal jo være der i 3 uker. Så det som er viktig for meg er at det skal se litt bra ut på rommet mitt på campus. Så har jeg tatt med meg et flagg. Et britisk flagg. Ok, ja. Neste som er viktig i Brighton er veldig sånn mye strender og veldig fint vær. Så da må du ha med slipslops. Slipperskir? Jeg klarer ikke det ordet. Du skjønner hva jeg mener. Veldig viktig å ha med. Annen ting du trenger på stranda. Always come prepared. Altid ta med håndkle. Ja, din mening. Og videre ting du trenger å ta med deg på stranda, det er en badebukse. For hvis du har lyst til å bade, så er det best å gjøre en badebukse. For at du har ikke lyst til å liksom begynne å klø hvis du har på deg bukser. Men badebukse funker veldig bra, i hvert fall til å bade. Anbefales. Vi kjører på videre, men først, vi går litt tilbake i turen. Og en ting som er essensielt å ha med seg, som er veldig viktig å ha med seg når du skal på tur, som har til og med fått en egen stol om av meg. Pass. Pass er veldig viktig, for at hvis du ikke har med pass, så kommer du deg ikke inn i landet. Ok, vi kjører videre. En annen ting som er viktig å ha med seg, det er dokumenter. Og hvis du har lyst på å vite litt mer om for eksempel en språkreise, et sted hvor som helst i verden, trykk på linken nedenfor, så kan du bestille en gratis brosjyre. Du får faktisk en brosjyre levert hjem på døra, ikke døra, i posten din. Så du må ikke hente den eller noe, du får det hjem til deg. Det er helt gratis, det står masse informasjon, og det er ikke noe bindende i det hele tatt, så gjør det. Trykk på linken nedenfor. Videre ting, ikke sant? Jeg er en YouTuber. Og hva er en YouTuber å ha med seg, Martin? Kamera! Så, først av alt, jeg har alltid mitt go-to-kamera, som er da mitt G7X Mark II. Veldig fint kamera. Videre, så burde du ha med deg en GoPro, for du skal være under vann. Og så backup GoPro, og så nedlader. Det er ikke du trenger nedlader, men når du er mange timer på strand, eller er på skolen og så videre, så kan det være greit å ha en nedlader. Hva er det andre tingen som en YouTuber alltid har med seg, Martin? Mac. Riktig! Mac! Beklager litt smerkende. Alt de har med seg Mac anbefaler deg også hvis du skal på språkreise, ta med Mac. Du vet aldri når du får bruk for en Mac, eller hvis du har PC. Ikke ta med stasjonære PC-en. Jo, men du har plass til kofferten, det anbefaler ikke. Men husk, du skal være der i 3 uker. Det er ikke sikkert det er konstant 3 uker med fint vær. Eller selvfølgelig er det det, men du skjønner, ting kan skje. Så jeg tar med et par gensere. Jeg har min Supreme genser og min... Dette er ikke en haul, ok. Og så... Det er andre ting du må ha med. Du må ha med deg en lader da. Lader, iPhone-lader, kameralader. En annen ting du også kan trenge på stranda, solkrem. Anbefales å prøve det. Yes! Det blir bra video da. Det blir kult med musikk og litt sånn. Så, t-skjorte! Shorts! T-skjorte! Shorts! Shorts! Jeg ødela flåen der. Shorts! Og backup! Badeshorts! Eller ekstra da. Så, det er det jeg skal ta med meg. Jeg kommer sikkert til å ta med litt av andre småting også, sånn jeg... Men, folkens, har dere også lyst til å dra på en slik reise, så vet dere i hvert fall nå hva dere skal ha med dere. Og dere vet også hva dere skal gjøre for å komme i gang med å vite litt mer om hva dere skal gjøre, ikke sant? Hva skal dere? Hva skal dere gjøre, Ole Martin? Bestill brosjyre! Riktig! 1 poeng, Ole Martin! Det, folkens, det var en helt ny video med Henning Mythe. Fortsett varm. Ok, da må jeg... Yes, dette er... Ok, takk for meg.